Som prøver SG Hei, 71. folkens! Ja, vi tar SG. Hei. Jeg tar Aram med Koppi og Karan. What's up? Sorry for all ekkoen. Men det er bare sånn det er, folk. Yep. Kan vi ikke ha 11. Ok, 11. Fått dem. Ja. Yes. Jeg går i bakkeren. Neste må jeg bakker. Oi da. Det er ikke akkurat. Det er absolutt ikke bra. God. Så, der var pippinga vekk. Nei. Der var pippinga vekk. Piping. Sånn, vekk igjen. Opp til skysaspekt. Hvordan er det? Jeg ble kastet ut. Jeg går. SG12. Amen. Ok, med opp. Så var jeg først. Skysaspekt, den vekk. Nå skal jeg utfordre meg selv og prøve å ga sugar pack. Joiner du, eller? Ok. Ja. Ja. Så dette her er bokstavelig talt Rosabergen! Og så, ja. Der er is. Nam. Hallo. Ja. Det var ikke måte på heller. Jeg kan jo ikke gjøre en brøyt. Slutt, puta. Slash V6. Slash V. 7 skal jeg. Nei, 4 da. Ta V4. Sjokolade. Nei, ble jeg minutt. Yep, ble kastet ut. 15. Kaotiske begynnelse som vanlig. Yes. Du? Grusen. Det tar jeg Har du ikke startet bare. videoen? Ja, hele tiden var på. Det tar godt. Men dette var litt pinlig. Så, ja. Som vanlig, sjekk ut Adrian sin kanal. Han heter Super Adrian jo. Jeg gidder ikke å legge link i, så jeg er lavt. Så, ja. Lev med det. Banan. Hei. Oi. Nei, kjør. Sånn, det var pippig og farge. Sånn. Kom igjen, jeg blager. Det var det.
Sorry for den pipelyden. Det er fordi Adrian har mikrofon og høyt. Han har i høyttaler her. Jepp, ble kastet ut. Nei! Så gidder jeg å spille eske. Så spiller jeg heller... Gi meg en rennrunde med heinsyke. Ok, why not? Wow. Det var sykt her. Ok, nummer 8. 8. Ok. Bra. Jeg hopper opp på en kjeks. Bra. Og jeg er sneaky. Hæ? Hva er du? Jeg elsker kjeks. Er du sneaky? Hva er det for noe? Hva skriver du i chatten? Han skriver noe veldig høyt i chatten. Å, med det samme. Men jeg kan bare peke deg. Hæ? Dette vann. Ser litt mer ut som urin for å være helt ærlig. Men det er. Lall. Det er sånn der en javbreaker, eller hva det heter. Kjeftknuser på godt norsk. Flikkerblokk. Kjusblokk. Jeg skal ha watermelon. Jeg er watermelon. Watermelon. I got found easy when I was a quartz block. But when I was alone, you got Ok, jeg er en biken, eller? the sickest stuff. Oi da. Nei, oi. Så mye går sånt. Hallo, bloggen. Hvor skal jeg gå hen? Watermelon. They put helmets on her head, but I got a watermelon instead. Kom igjen. Please, please, a little block. Yes. Oh, Uh-oh. I'm so cute. Take it. What's up? Jeg kommer til å bli tatt med neste gang, jeg. Ok, jeg kommer mest sannsynlig til å dø nå. Ja. Dør du? Bra. Døde du? Jeg heter død. Det er jo egentlig det kjedeligste spillet, for det er så... Ja. Så jeg klipper til noe litt mer spennende, ser jeg. Be right back. Ok. Sånn, Adrian. Ok. Sånn, Adrian. Da må vi bare vente nå. Nei! Boom! Ja. Det var noe litt mer spennende selv. Det gikk visst ikke så bra med watermelon. Jeg har ikke venn med noen. Jeg gidder ikke. Flowerpot, snakk. Flowerpot. Boss. I'm dead on too.
Hey, Llama, I'm gonna join you. Hallo. Litt merkelig lyd. Irriterer litt. Dø. Hva med noen? Ta litt på. Hva synes du skjer? Hvor er alle sammen? Pipping er ikke. Yay! BS urinbasseng. Jeg vet ikke om jeg skal være glad for det da, men jeg er visst det. Beep, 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 Små baby. Men jeg bare sånn, det her vet du. Ja. Jeg var en av de beste sykerne. Yay. Pop. Jeg var der. Altså, den er sånn i dag. Ha det. Ha det.